I dag er det torsdag 10. august, og bak oss så har vi noen litt hektiske dager. Vi vil bare sende våre varme tanker til alle dere som har vært berørt av ekstremværet. Dette har vært annerledes for oss alle, og vi vil rette en stor tusen takk til alle folk som har ytt ekstra, vært på jobb døgnet rundt og sørget for god og trygg beredskap. Det at vi nå er ute av rødt farevarsel, det betyr ikke at vi ikke fortsatt skal være forsiktige. Det er viktig å være varsomme og bruke sunn fornuft. Spesielt i områder der du vet det har vært mye vann, og der det fortsatt er en del vann. Ta vare på den. Tusen takk.